Han står da? Ja. Han har svart av 1000 stykk som er på. Aldri trent med 1000 stykk før, men vi skal prøve. Vi skal gjøre så godt vi kan. Men vi skal, jeg tenkte egentlig, jeg skal forklare kjapt hva vi skal gjøre. Vi skal varme opp bittelitt, og så skal vi kjøre litt rann hvor vi får pusta litt. Og så er det mage, sånn som jeg bruker å kjøre mageøkta mi, med litt planke, og så avslutter vi med litt rygg. Så egentlig så er det hele kroppen vi skal ta i dag, og vi starter med varme opp, og da er det 3 runder av en serie på 4 øvelser. Jeg har skrevet opp de øvelsene her, og da er det først 5 knæbøy, og for dem som ikke vet hvor knæbøy er, så er det rett og slett bare å gå sånn her. Du klarer det da? Nei, klart. Da er det bare å gå sånn her. Da skal vi kjøre 5 sånne, og så skal vi kjøre 5 armhevinger. Alle kan armhevinger. De er sånn. Og så skal vi kjøre 10 situps. Og da kjører vi 10 situps sånn som denne. Det er 1 situp. Ikke sant? Det var 2. Og så skal vi avslutte med 5 burpees. Og det er sånn her. Går du ned sånn. Opp hit. Og hoppe. Så da skal det kjøres 5 ganger, altså 5 burpees. Så det vil si at vi skal kjøre 3 runder av den her. Og da tenker jeg egentlig at vi bare starter 5 knæbøy, 5 armhevinger, 10 situps og 5 burpees. Og da tror jeg egentlig vi bare starter å varme opp nå. Så da vinner jeg i hvert fall med 5 knæbøy. Så jeg kan ikke telle høyt da nå. 1 2 3 4 5 Så da er det 5. Vi går over til 5 armhevinger. Så det var 5. Og så skal vi ta situps. Så da er det 10 situps. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Og så er det 10. 5 burpees, mener jeg. Vi skal begynne å dra på litt mer. Så nå skal vi ha 10 sekunder, 20 sekunder pause, og så skal vi begynne igjen. Åh, jeg synes det var tung start, da. Men, jeg er sliten av å holde kamera, eller? Så jeg håper det her er det som Markus kjører, da. Når man er noe å sitte hjem og ikke har så mye å finne på, kanskje. Ok, skal vi kjøre en runde til. Da starter vi. 1 2 3 4 5. Der har vi nå. 1 2 3 4 5. Og så er situps. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Og så er det 5 burpees igjen. 1 2 3 4. Det var 5. Og da har vi holdt på lenge. 4-5 minutter. 4-5 minutter. Det er egentlig det som er målet mitt. 4-5 minutter. Litt lett oppvarming. I hvert fall jeg begynner å kjenne at det blir litt varm. Så nå skal vi begynne med det som jeg har kalt en sånn 10 minutter med litt pusting.
ganske sånn typisk ting jeg bruker å gjøre, spesielt hele våren og sommeren. Og det er rett og slett bare for å få litt beintrening også. Så vi skal starte med, vi skal kjøre nå en økt, eller vi skal kjøre tre serier med to forskjellige øvelser. Da har vi et minutts pause mellom dem. De første to øvelsene som vi skal kjøre, det er knæbøy med hopp, som er sånn her. Det var en. Og så gjør vi den til. Det er i hvert fall en. Så skal vi kjøre den. Pluss at vi skal kjøre burpees, den som vi kjørte i sted, som var ned hit, opp og hopp. Så jeg vil si noe, nå må du stille deg her da, er at nå skal vi kjøre 20 sekunder på, 10 sekunder pause, 20 sekunder på, 10 sekunder pause, og det skal vi gjøre tre ganger. Det vil si at dere kjører de to øvelsene vi har gjort nå, tre ganger på rad, bare med 10 sekunder pause mellom hver. Har dere forstått? Da starter jeg klokka, så roper du når det har gått 20 sekunder da. Ja. Er du klar? Ja, så jeg skal rope når det har gått 20 sekunder der. Ja. Ok. Klar, ferdig, gå. Da er det bare start. Ja. Og så er tidsen vi pause. Det vil si at det er 5 sekunder igjen. Og så skal vi kjøre burpees, den vi kjørte i sted. Den skal vi kjøre i 20 sekunder. Da har vi start. Du råkner å 20 opp da. Ja. Ja. Og så, 10 sekunder pause igjen. Nå skal vi kjøre knæbøy med hopp, en gang til. 20 sekunder. Nei, vi starter nå. Vi skal kjøre 20 sekunder. Ja. Så skal vi kjøre burpees igjen. Klar? Da er det 3, 2, 1. Vær så god. Ja. Og så skal vi kjøre knæbøy opp igjen om 4 sekunder. Siste runde med knæbøy. En gang. Ja. Og den. Det var tungt det. Burpees igjen. Siste runde med. Og så et minutt pause. Ok. Ja. Ja. Ah. Ok. Nå skal vi starte når det har gått 4 minutter. Så er det 1 minutter pause. Nå skal jeg forklare øvelsene igjen. Neste øvelsene, to øvelsene som skal gjøre, på lignende måte som vi gjør nå, er push-ups i 20 sekunder. 10 sekunder pause. Og så skal vi kjøre hoppende utfall. Som er sånn her, så må du stille deg litt under øynene. Starte sånn, og så går du. Så her hopper du utfall, da. Så skal vi gjøre akkurat klikkene. Tre runder på hver øvelse. 10 sekunder pause i mellom hver. Bare kjenner du den beste økta nå, bare kjør. Det er ikke noe å slutte rundene nå, i hvert fall.
Da 10 sekunder igjen. Så er det med push-ups, og i og med at vi skal kjøre det 3 ganger, hvis vi kjører push-ups 3 minutter for sammen, så er det viktig at man ikke åpner for hardt. 3, 2, 1, ja! Ja. Ok. Så hopper du utfall, sånn som jeg visste i sted. Om 3, 2, 1. Ja. Åh, helskutt da. Det så hardt, vet du. Ok, push-ups igjen. Ja. En. Ja. Du blir sliten da. Du blir sliten, ja. Du har slått opp på 10 minutter. Totalt. Så... Det er faen vi skulle starte. Sorry! Han var så sliten. Gå opp på et sekund lenger da. Ja. Hold på et sekund lenger. Så. Det er push-ups. Igjen, siste runde med push-ups. Og håper at det ikke. Oi. Hvis det for tungt, så bare ta på knær. Litt seier, kanskje. Ja. Siste øvelse nå. Da er utfall igjen. 2 sekunder, 1 sekund. Ja, det var ferdig da. Du må jo opp. Ja, her. Et minutt pause. Så nå skal vi starte på 8. Og da er siste øvelse som vi skal kjøre. Det er 2 nå. Det er mountain climb. Som er sånn her. Står på kjøpstilling. Og spring fram. Sånn her sånn. Alle skjønner. Og siste er det som kalles side jacksknife eller noe. Det er sånn her. Så det er det eneste du gjør. Samme opp poenget. 20 sekunder på, 10 sekunder pause. Jeg er så glad ikke jeg er hjemme. Jeg er så varm og så tungt. Vi starter med 10 sekunder. Dette er siste, så skal vi gjøre det stegene, og så skal vi høre til en deilig magetrening. Ja! Sorry. Ja. Og hvis vi ikke har en matte da, så funker det med en håndduk. Eller teppe. Eller teppe. Funker det på bakken nå. Vi starter. Tre, to.
Så, en. Ja. Jeg blir helt ferdig. Sikkert, altså. Jeg har kramp i hendene. Startet om 7 sekunder. Alt for kort pause. Ja. Fem, fire, tre, to, en, ja. Så bare legge seg over på den her. Nå skal vi kjøre side om token. Tre, to, en, ja. Åh, rinse han, eller? Ja. Åh, 5 sekunder. Forrige lagen så hård igjen, sørger oss. Det har det seg bort. Ja. Ok. Ja. Siste øvelse med pusting nå. Og så er vi ferdig. Da er det bare litt mage igjen. Ok. Fem, fire, tre, to, en. Sånn, og da skal vi ha litt pause da. Det er ikke noe så veldig. Vi er ferdig med i side, og nå er neste litt lettere. Men jeg må tre av min ane. Hva er det på lenge? 17.28. 17.28. Vi skal starte om 40 sekunder. Så litt pause, og så nå skal vi kjøre mage. Nå skal vi største øvelse jeg synes vi gjør for mage. Nå går det 30 sekunder på, 10 sekunder pause. Så jeg skal prøve pausen og vise da, hvordan øvelsen er. Men vi starter, første øvelse er sånn her. Sånn. Neste øvelse. Og nå er det viktig at korsryggen dere er nede i matta. Og neste øvelse er benet ned sånn, og så krysser. Så da har dere de to første øvelsene. Og så skal jeg og Ola prøve å ta siden igjen, som du styrer fra hvert halv minutt. Hvert halv minutt? Ja. Klar for deg, gå. Ja. Og som sagt, viktig å holde korsryggen ned nå. Og hvis dere kjenner at korsryggen drar opp, så går dere heller litt kortere ned. Det er viktig. Så her er det kanskje den øvelsen jeg kjører mest. Og har lyst av øvelsen jeg kjører. Kjedelig og sånt, akkurat som vi har. To, en, ja. Ok, husk av neste øvelse. Det var sånn. Og der er det akkurat samme. Nå får jeg mye videre pøse ut. Halv minutt nå da. 10 år. Her og korsryggen ned i. Du har fortsatt 13 sekunder. Jeg vet det. Fem, fire, tre, to, en, ja. Og nå nesten sånn her, benene sånn, og hold dere opp og ta på helene deres. Ok, starter du nå? Ja. 50 da. Ja. Snyggt tungt, jeg. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1, ja. Og så har du da neste pause. Det neste pause, ligg ned. Løft bare benene over bakken, sånn. Åh, nå starter jeg. Halv minutt nå? Ja. Her også er det viktig å holde korsryggen ned. Åh, det er så svart også. 10 sekund. Fire, tre, to, en, ja. Og så er det noe Russian twist som heter. Sitt sånn. Side til side. Der var den ny. Ja, vi starter. Bena i bakken er for tungt. Jeg bare setter bena ned i bakken. Fem sekunder. En. Ja. Og så siste øvelse, V-sitt. Oi, nå gikk skjermen ut. Ja, da blir det. Kjører vi cirka 10 minutter. Ja. Ok, da er det sånn. Ja, men jeg kan jo fikse skjermen. Ja, jeg klarer ikke meg. Ja, der var den fiksa. Det var et halv minutt. Hæ? Det var et halv minutt. Ja. Ok, og da har vi løpet lenger, Anne. Det er 22 minutter. 22 minutter? Ja. Du har litt igjen. Da går vi over til planken. Alle kjenner til planken. Ja, hvor lenge skal vi stå i planken da? Det skal jeg forklare nå. Nå skal vi stå 1 minutt i planken, i vanlig planke. Og så skal vi gå over til sideplanke. 1 minutt på den siden, og så skrur jeg over til den andre igjen, og 1 minutt på den siden. Så jeg grøver meg, men hvis det blir for tungt, så er det bare å gå ned på knæren. Ok? Så da er vi, burde vi starte der, men da venter vi 25 sekunder. Så starter vi om 25 sekunder. Og da er det bare å stå litt ned sammen, og som sagt, er det for tungt. Så ble jeg sliten. Åh, herregud. Jeg håper bare, ikke bare jeg er så sliten. Ok, da starter vi. Om... Da må vi bare stå. Da må jeg bare fortelle en røve historie. Er det noen gode historier? Ja, når morges var jeg sprang en intervall med dyrehug. Og Jensen, og Stensås, og Bål, og gikk så fort. Så det var tungt. Og noe rett på økta her, ok? Og jeg har, hva skal jeg si? Jeg har litt prestasjonsangst. Hvis dere var så mange, jeg vet ikke hvor mange som skjer på nå. Nei, det er nesten 2000. 2000? Og da, så jeg håper at det er flere som sliter. Det er noen som sier det, at de er litt sliten, ja. Heldigvis. Jeg håper alle får... Det er bra økt, for hvis dere har gjort akkurat det samme som han nå, så håper jeg jo, det kan gå til at dere er mye bestemt i meg. 7, 5, 4, 3, 2, 1, ja. Da bare gå over på siden. Og så skal vi stå sånn. Nei, vi gjør ist nå. Er det litt svett? Jeg er svett, og jeg rister det. En rist? Gjør du det med vilje, eller? Nei, skjønn om. Skjønn om hjemmer. Jeg er så sliten. Men det er bra at det er 20-10 sekunder, og så er vi over halvveis. Ah, jeg ser sånn igjen. Nå har det gått et halv minutt nå. Og så om 2 sekunder, så skal vi begynne å gjøre øvelsen her. Opp og ned med hofta. Og som sagt, det er tungt. Så det er bare å dra knærne i. Jeg er så lyd og glad til å snakke. Ugh.
da har det gått et minutt. Nå bytter vi siden. Å, fy faen. Og så står vi et minutt der også. Det er tydeligvis flere som har vært ut på en økt tidligere i dag. Ja, men det er bra. Det er bra at det er flere som har vært ut og trent. Så håper alle sammen er ute og røre seg nå. I disse tider, fordi kan ikke bare sitte inn. Det går ut. Så, både naturen er et godt alternativ. Og så er jo hjemmetrening sånn som det her da. Bare på gulvet med matte. Knallbra det jo. Så nå kjører vi hofta ned mot bakken. Og opp igjen. Nå er det bare 20 sekunder. Så har vi pause. Hvor mye du benker? Jeg benker veldig lite. Jeg tror kanskje jeg har en... Ja. Pause. Jeg tror kanskje jeg har en maks på 80 kilo. Så, nei, jeg benker ikke mye. Sier ikke sånn, men så er det for mye. Ok. Og nå skal vi over på en øvelse som jeg vet. Anne kalt den Bjørgen-øvelsen. Ja, så, den er tydeligvis fæl. Jeg synes den er fin, men den blir tung. Så for dem som må, kanskje må gjøre det på knærne, så er det greit. Men nå starter vi, og da skal vi stå i planken. Og så skal vi gå opp. Sånn. Ok? Men jeg kan ikke, jeg må gjøre det på her. Og da skal vi kjøre det i 20 sekunder. Så da er det bare å ta klokka. Skal vi starte på her, eller? Ja. Jeg starter om 3 sekunder. Ok. 3, 2, 1. 20 sek? Ja. Som sagt, det for tungt, stå på knæren. 3, 2, 1, ja! Da kan du bare stå. Og så skal vi stå i et halv minutt til. Nå skal vi ta beina ut fra siden. Bare... Ti. Fem, fire, tre, to, en, ja. Svarte banan. Hva er det for deg, Anne? 28 minutter. Du er snart ferdig. Du er snart ferdig, men husk at du startet. Litt over da. Ja, da blir jeg ferdig. Men nå skal vi opp på rigg. Og da skal vi starte med å ligge på magen. Nå skal vi kjøre 30-10 her også. Du har fått tre spørsmål om hvor høy du er. 1,83. Ok. Da starter vi med å henge den over hodet. Her er jeg dårligst i Norge på, ikke helt sikkert. Men her skal vi løfte opp. Henge den over hodet. Jeg kommer ikke med hele. Er du seriøs? Jeg er ikke kødd. Å, herregud. Så vi starter. 3, 2, 1. Løft hendene over hodet. Hvor lenge? Bare et par sekunder, og så ned, og så opp. Nå skal du holde på 30 sekunder sammen. Ja. Norge stod ikke. 5, 4, det ser ikke ut som du løfter noen gang. 2, 1, ja. Tiskepause. Nå skal vi løfte beina i et halv minutt. Så vi skal starte om 5, 4, 3, 2, 1. Ja! Det kjenner ikke høyt her, vet du. Jeg bare får krampe opp. Nei, jeg bare krampe bak i låret. 10 sekunder. Bare klarer ikke luften. Det er så dårlig, vet du. 5, 4, 3, 2, 1, ja. Og siste nå. Nå skal vi holde hengeren rett ut fra kroppen, sånn, sånn som det her. Og så skal vi løfte oss opp. For den som kommer opp da. Ikke sånn som det. Og vi starter, vi har startet. Nå svetter jeg det, vet du.
Hvor lenge? Halv minutt. Ok. 15 sekunder. Ja. Ok. Og da vi ferdig med arket. Og da det siste vi skal kjøre. Det min favorittøvelse. Det rett og slett en mageøvelse som som følger. Helt plain, enkel mage. Men du skal ha hendene her, og så skal du opp dit, så fort du klarer. Så du skal liksom... Ok? Og da klokka... Starter vi 15 over om 10 sekunder. Og held på i? Vi skal held på i 25. Nei, 30 sekunder. Ok. Tjue igjen. Ti. Ja. Så det er faktisk sånn jeg avslutter hver, stort sett hver eneste styrkeøkt. Med den der, for jeg liker å få litt punch. Og med det så tror jeg faktisk at vi skal takke for en fin treningsøkt, hvertfall hvis jeg sa det. Jeg har aldri hatt bedre treningsøkt, aldri trent bedre, og aldri hatt mindre på seg. Så det bra, men da jeg for sliten også. Men jeg skulle lurer på om det kommer flere treningsøkter, eller er det her... Det her ikke er siste treningsøkter, eller det er jo litt som mot hva dere ønsker da. Så gjerne kom når det her nå blir lagt ut, publisert. Så det har vært veldig fint om dere har kommet med tilbakemeldinger på hva dere syns. Vi kan ikke gjøre forskjellige vrier på det. Så det her er i hvert fall en ganske sånn typ standardøkt som å kjøre. I tillegg til den pustingen som ble veldig hard. Så håper jeg dere har fått tatt i litt rann, at dere har fått pusta. Og så ses vi jo om ikke så alt for lenge. Så da er det bare å takke for økta, og så kommer dere i dusjen, og så kaller vi en god fredag. Og taco, pizza, hva det ikke nå skal være til mat, det får vi sånn, men nå kan alle sammen som har vært med økta. En bit av helg med god samvittighet. Takk for oss.